Okay. Ja, Pål. Ny matrederpris. Ja, vi er i Lærdal. Vi skal overraske Åretun Foredling. Silje og Anja, de er rett bak her. Hallo. Hei, hei. Åretun Foredling, dere ble stiftet i 2023 med hensikt om å redde tonnevis med frukt og bær. Dette er nå blitt til produkter som frysetørkede, frukt og bær, saft og syltetøy. Så langt så har dere reddet over 3,5 tonn. Og vi i Q-meierne gratulerer dere med Q-matrederpris. Gratulerer! Ok, takk! Vær så god! Det er en liten sånn på kjøp også. Gratulerer så mye! Ja, fantastisk jobb dere gjør! Ok! Ok! Nei, det var utrolig stas. Tusen takk! Vær så god! Veldig kjekt! Og hvis ikke dere hadde frysetørket disse, hva hadde skjedd da? Nei, det hadde jo blitt kastet.